Å få soveposen ut av trekket ingen sak, men å få den inn igjen nesten umulig, ifølge mange av våre seere. Jeg her i dag for å konfrontere de ansvarlige for dette bitte, bitte lille trekket. Vi har jo mange engasjerte seere, og en ting veldig mange irriterer seg over følgende. Hvorfor det så vanskelig å stappe soveposer inn i trekket sitt? Det et godt spørsmål. Vi prøver jo, med alle soveposene vi lager, så tester vi at det mulig å ta soveposen oppi. Men dere jo altså, eksperter på dette området. Dere gjør dette hver eneste dag. Ja. Dette her jo vanlige folk som bare gjør dette når de på telttur, for eksempel. Skal det rulles, eller skal det stappes? Det kanskje en av de store feilene noen gjør, og det å rulle de. Og det var det man gjorde før i tida. Ja. Fordi det kom, når det kommer fra fabrikk, så det en rullemaskin. Da går soveposen en rull, og så går de opp i trekket. Så når de kommer ut i butikken, så de rullet. Og da tror du ofte at forbrukeren at man kanskje skal fortsette å rulle de. Men da får man ikke ordentlig god plass, for man ikke like god til å rulle som en rullemaskin. Og ikke sant? Det jo misvisende. Ja, og da det mye lettere å egentlig bare stappe det. Så det skal stappes? Ja. Og det skal være kjempeenkelt? Ja. Vet du, kan du vise selv? Ja. Dette her jo din. Dette min sovepose. Ja. Den mener jeg at skal ha god nok plass til å stappe en sovepose oppi. Vi starter med fotenden. Ja. For å få litt kontroll på posen, så setter jeg meg ofte ned. Dette jo kjempeenkelt. Ja. Og så bare vrir jeg soveposetrekken underveis, for å få jevnt fordelt. Det lettere enn å brette en skjorte, kan du si. Sånn du ser nå, ja. Så har du ganske mye ekstra plass i trekket. Ok. Ja, ja nei, det gikk greit. Men dette her jo helt åpenbart. Altså, dette jo din egne, helt åpenbart en spesiallagd, som har mye større. Vi, så får en veldig, veldig liten, veldig, veldig tynn sovepose oppi. Jeg har jo med min en annen sovepose her, som du kan ta ut. Det er Geir Sindre fra kontoret sin. Jeg sliter veldig med å få den opp. Ja, det blir jo spennende å se om det like lett. Den ruller oppi. Det stemmer. Ja, han kanskje ruller oppi, Det kanskje første feilen han gjør, da. Ja, det kan jo han ta på sin kappe, for så vidt. Så igjen, starte med fotenden, for å få lufta best mulig ut. Sett meg ned igjen. Bare rotere trekket mens man stapper ned, for å få god fordeling utover trekket. Ja. Hvis du stapper på samme sted, så vil den klumpe seg. Ok. Kom deg ut her. Borte. Altså, ærlig talt. Det må da gå an å sende inn bedre tips. Altså, hvem er det som ser på dette programmet egentlig? Altså, dette hadde aldri skjedd på TV 2 Hjelper deg eller Åsted Norge. Altså, aldri. Bare skru av kameraet, for dette blir bare trist.